Let me smell it. Oh, man, she stink like fish, man. Like rotten fish, man. But you still did your job, man. We got the money. But you definitely got a skill to make an old woman feel young, man. What are the skills you got? Yeah, man, I can play ball. Yeah. I can dribble. I can play bongo. Bongo drum. Bongo drum, man. Yeah. I can sing rap. Rap, man. Yeah, shit, man. Maybe we should start a label, man. Mm-hmm. My own label. Men uansett, folkens, i dag skal jeg sjekke ut noen gutter, noen hipstere. Jeg vet ikke hva hypen handler om, men de har i hvert fall eget plateselskap, og de gir ut musikk som Standy, og de heter Cock Motherfucker. Have you heard that name before, man? Cock Motherfucker. I haven't heard that, man. Velkommen til Kåk. Hallo, hallo, hallo. Jeg heter Aksel. Jeg spiller i Kåk, motherfucker. Velkommen til vår Kåk. Velkommen til nok en Kåk-episode, og jeg er i dag hos Aksel og Kåk, motherfuckers. Hva det går med navnet Kåk, motherfucker, man? La folk ha vite. Verdens kuleste navn. Ja, men hva er det kutfiksert, eller hva? Jeg vet ikke hva det er fikserings på, det får du velge selv. Ja, visst. Men i hvert fall, jeg er hos Kåk, motherfucker. Hva er det første rommet du vil vise oss i dag? Kanskje vi tar stuen først, så blir vi glad. Stopp. Velkommen til Kåk, motherfucker, stue nummer 1. Som dere ser, jeg driver og snuser, og på kåk, jeg må alltid drive og snuse rundt omkring, se etter ting. Så jeg finner denne, er en Spliffstar 2003. Spliffstar, light you up! Actual product might look different, batteries not included. Nei, det er bare en vanlig lighter til å tenne opp. Vanlig lighter til å tenne opp, så det er ikke en Spliffstar Deluxe Edition. Mix. Får jeg høre et rim, eller? Jeg har ingen rim. Jeg kan flippe en beat. Jeg kan flippe en beatbox, men det er ikke... Kåk, motherfucker. Dere har skrevet Kåk, motherfucker med noen tøser som stiller seg opp. Ja, eller kvinner. Kvinner, ja visst. I Kåk, motherfucker-posisjon. Sjekk det ut. Hvor kommer denne serien ut? Den kommer ut 24. september. 24. september på Kass Plateselskap. Bergen Mafia Records. Bergen Mafia Records. Mm. Er dere mafia? Vi er Bergen Mafia. Bergen Mafia. Hvem er disse folkene? Nei, det er... Der har du da bassisten. Og så har du storbroren til bassisten der. Vi digger å ha bilder av folk, og derfor hvorfor ikke legge et bilde på en pute? Det er bedre. Du vet, jeg bruker hun kvinnelige toppsjefen til å tømme meg hjemlig. Så jeg pleier ofte å gå, så hun må sove alene. Så jeg tenkte å lage en pute til hun med mitt fjes på. Tror du det ville være kult? Det er det vi kaller en god idé. En god idé. Og denne her, er det noe weapon of mass destruction, eller? Ja, det er det, og så er det en blåsestav. Så hvis du trenger mer oksygen i peisen, så bare tar du denne her, og så blåser du. Ja, visst, man. Ja. Går, hvis det går an å blåse med den, så går det helt sikkert an å trekke inn med den. Ja, så da... kanskje jeg låner den en gang. Ja, kanskje det. Men nå legger vi den på plass. Different people, different needs. Different needs, ja. Men dere er inspirert av gangsterrap, hører jeg. Selvfølgelig. Hva er det dette detektivspillet gjør her? Det er jo et detektivspill, Cluedo. Men, det har ikke vi spilt på år, men det er litt gøy, egentlig. Ja, men detektiver, det er jo de som tar gangstersene. Ja, ja, men da gjelder det å være en dårlig detektiv, da. Dårlig detektiv. Sånn at gangsterne kan få lov til å leve i fred. Ja, visst. Det var det. Her har vi da kakmarasjekken. Kakmarasjekken, og her er kjøleskapet. Kakmarasjekkjøleskap. Cola er cola. Min favoritt. Cola er min. Det er mange som har cola som favoritt, uansett hvor man snur og vender på det. Ja, det er ikke lett. Cola er et sykt marked. Det er verdens beste brus. Verdens beste brus. Det er ikke noe man kan kjempe mot. Nei. Ja, jeg kan jo anbefale deg tran. Du som er utlending, du har sikkert ikke smakt tran, men det er sunt for hjertet. Ja, visst. Det er erstatning for sollys, men jeg har opplevd mine år med sollys, så det går bra. Ekte mordere har ikke alibi, mann. Så hva bruker du denne kniven til? Vi bruker den til brød.
til brød. Brød er viktig. Det var jo det Jesus tok med seg til alle de fattige 2000 år siden. Jesus sin mor var jomfru, så dette går ikke an. Jeg tror ikke på hele historien, så ikke begynner en gang, ok? Din jævla kak motherfucker, men hva er det jeg ser her? Kiss the kak? Nei, det er ikke min skyld, men det er vår personlige kokk som av og til er her i helgene, og da har vi ofte damer på besøk. Og han er jo hetero, så han liker å få kyss av damer, så da tar han dette her. Så lager han maten, serverer han, og så holder han dette ved siden av seg selv. Så kommer alle de digge damene. Hva kan man ha groupies bort og gir han et kyss på kinnet? Ja, kyss. Men jeg trenger ikke sånne triks. Jeg tar bare noe snop, og du vet hvor, og løper gjennom der jentene er. Ja. Du kan kysse meg der det rimer på kåk. Kommer til toppen av isfjellet, eller loftet som vi kaller det. Her pleier vi å chille. Ja, visst, man. Og her er et boblebad. Hva skjer her, man? Her pleier vi å bade. Bade? Hvem pleier å bade her? Du kan kalle meg en badekar. Fordi jeg bader, sånn. Som våger sier. Som våger sier. Ja. Her pleier vi å, for eksempel på nyttårsaften, sitter man her, setter på boblesene, og ser ut på fyrverkeriet ja. Og chiller. Du kan se på det på to måter. Luksus eller homoerotisk. Og lyden av dette boblebaret høres ut som sultne, 100 sultne rastamenn som tar et trekk samtidig. Ja, visst, man. Det skjer i G-huset hver dag. Ja. Velkommen til kontoret, Leo. Ja, jeg setter meg ned, for det her. Jeg er inne i 30 element. Først og fremst, jeg er en businessman. Slash skuespiller, slash artist, underholder alt du vil ha meg. Mm. Men det er sånn jeg fikser business. 100 000. Du har ikke 100 000, 99 000, ja, men ring meg når du har 100 000. Det er sånn jeg fikser business. Og jeg vil si til alle drittartistene der ute, fix businessen deres. Ikke tro dere kan melde dere på Idol, vinne en platekontrakt og dere blir rik. Dere må styre spillet. Alt selv. Business, eget plateselskap. Og dette bildet, man, ditt? Ja, det er våres bilde. Ok, men det der er kompisen min skje. Jeg bor sammen med. Okay. Og dette var jobben hans før jeg reddet han. Eller avslaverte han, hvordan kan man si det, man. Og nå jobber han i min ekskortebransje og tjener minst 5 ganger så mye. Som når han plukket all den bomullen. All den bomullen. Mm. Det er ikke fett. Fett for han at du reddet han, da. Ja, det er jævlig fett for han. Men den huden, er han død, eller? Nei, det er vaktbisjen vår. Han sier ingenting før han trenger. Åh, sjekk ut den huden, man. Hva rase er det her for noe? Det er en chow chow. Chow chow, kommer kinesisk. Kommer fra Japan. Kina. Dette er en japsehund, altså. Ja, med andre ord. Ja, visst. Ok, jeg kan bare spørre navnet, kak, motherfucker. Hvor har du fått navnet fra? Ja, det er det mange som har spurt oss før, og vi velger å ikke svare på det. Ok. Det er hemmelig. Det er hemmelig. Men jeg kjenner en kis, vi kaller han for kak, motherfucker. Ok. For det var en konkurranse en dag. Ja. Hvem som var størst kuk? Det var meg, det var noen andre folk, det var en neger der. Ja, oi. Så alle begynte å dra han fram, negeren dro han fram, alle dro han fram, alle hadde svær, og jeg hadde større enn de, men jeg gidder ikke å hate, så jeg sier jeg har en kompis som var enda større enn meg. Oi, hell. Og han kommer snart, jeg skal introdusere en kompis. Ja. Så det ringte på døren. Mm. De åpner døren, det kom en kukode inn, med en laff og så stod det, vent på meg, jeg kommer om 5 minutter. Nei, men det er veldig. Hva skjer, man? Ok, velkommen Leo til det aller helligste øvingslokalet. Og Snoop Dogg, man. Ja. Digger dere Snoop Dogg? Selvfølgelig, han er den store helten. Sjekk ut, folk har digger Snoop Dogg. Og hva er dette? Hvis dette hadde vært kondomer, så hadde dette vært min kategori. Min kategori. Svart, hvit, gutter, large, extra large. Det er på resten, ikke på meg. Nei. Vi står her med noen blodpenger. Hva er det her for noe? Nei, det skal ikke du legge det oppi. Trenger dere en manager, folkens? Selvfølgelig trenger vi ikke noen manager. Hva er selvfølgelig vi ikke trenger en manager? Vi klarer oss selv uten noen manager. Vi er bare ikke en manager. Respekt i det, liksom. Takk skal du ha. Men folkens, hvis dere trenger manager der ute, så er jobben ledig. Jeg tar 60% bare, så dere kan ringe meg hvis dere vil. Følg med neste uke på kåk. Du vet, jeg kommer tilbake. Sjekk ut neste uke på kåk. Dan er du her. Velkommen til min kåk. Bøy deg rundt. Ta på tærene. Yeah.